Og hjertelig velkommen tilbake til Ronits Gaming. Ja, jeg skal da spille med Elias i klassen min. Fordi han har Xbox, så jeg kan ikke spille med han på PlayStation. Kjiperen, men... Ja, jeg får spille med han her. Så det jeg sa. Men, ja. Da skal vi spille annen gang. Og det blir kult, men hva var det jeg skulle nå? Ja. Ble jeg fått i gull? Ble jeg fått det som gullvåpen? Eller er det kulere sånn? Ja, det er litt av en annen. Ja. Jeg tror jeg skal få gullvåpen til den personen her. Eller jeg tror ikke jeg skal. For han som sin golden gun. Han som er liksom min beste karakter. Skal jeg ta en elimination? Ja. Hvis jeg spiller... Du må komme på første gang. Ja. Jeg har gjort det 3 ganger. Nei, og gjort det noen ganger. Jeg har gjort det 1 gang jo. Nei, for da hadde du fått det litt. Ja, jeg har fått det en lang gang. Jeg kan vise deg at jeg kom på første plass. Men det kan hende jeg bruker 2 ganger eller noe. Men se, det er sånn. Vi skal bare spille Elimination, for jeg vet tre lootboxes. Ok? Og så spiller vi en for... Gå inn på YouTube og følge med på Hello. Yeah, okay, nice. It's me to play now. Det er jeg som spiller nå. We're all soldiers now. I've still got it. Entering King's Row. Prepare to attack. Select your hero. Jeg tror ikke jeg kommer til å klare det da. Det er dødsbra å bruke nå, da. Jeg vet. Han har 2 bomber nå, da. Hvilke er han? Level og faen i. Se, jeg har endret siktet. Ja.
nå skal jeg vise deg mine hands og skills. Jeg bryr meg egentlig ikke om å vinne. Nei, jeg trenger bare å komme på treplass eller noe. Jo, nei, jeg må ikke. Jo, jeg var på treplass. Nei! Jeg har lyst til å prøve Widowmaker, ja. One shot. One kill. Enemy needs 15 kills to win. Nei. Han er et dødsstol, han vet ikke hvordan man healer. Helt sammen. Eller så kan jeg bare vise deg den her. Justice ain't gonna dispense itself. Han her er tricky med. Han klarer jeg her headshot med hele tiden. Det er det, for den er mindre. Jeg kan justere på den. Hvor stor den skal være. Kan du? Mhm. Jeg kan vise deg hvordan man gjør det også. Lol. Nei! Jeg så ikke Junkraten. Ok, nå kan du si hvem jeg skal spille. Jeg spiller så dårlig uansett. Å nei. Det kan du si. Bare går det derfor. Han klokker å drepe meg nå. Hun tanker meg. Hvem skal jeg spille? Fort! Han var god med da. Det er Icelander. Nei! Hva skjedde der da? Den bugga seg. Noe jærskelig. Med drynene nå. Jeg orker virkelig ikke å ikke klare å ta han der. Nei, men gi! Bra, nå. Prøver å komme seg unna. Så nå, han kommer der. Jeg visste det. Hæ? What? Hva døde nå der? Å, der, ja. Hvem nå? Meg! What the f... Oh, det er der, ja. Nei! Ingen skjønner at det er her, vet du.
står det plass da? Jeg kom ikke på siste. Hva fanken er det da? Hva sør? Det var dårlig da. Nei. Nei. Elimination. Orker jeg ikke det pisset der mer? Har du lyst til å prate? Du skal prate litt. Du skal prate litt. Du kan velge hvem av de du skal bruke. Nå kan jeg vise deg hvordan man skifter på sånn... Hvordan da? Controls. All heroes. Så er det... Torbjørn. Oh, yes. Jeg fikk egentlig dot. Nå kan folk se hvordan man gjør det da. Det er nice. Hvis de spiller på PlayStation. Det er litt bare de andre folka i. Jeg må være bedre enn én. Jeg er ikke bedre enn én person. Men det er ikke en i hundre, da. Nei, det er en... Jeg mente at det ikke var en over level 100. Synes du det er bedre eller dårligere med den prikken? Å være Roadhog? Du får teste det bak deg, tenker jeg. Det er en Roadhog. Jeg hørte det. Jeg gleder meg til det er 1v1. Hva sa? Hva sa du? Det er du ikke flink på, høring. Nei, jeg hører jo ingenting siden du har hørt det. Jeg kan si... Der. Bak deg, der. Jeg så en. Der. Inne i ved det huset der. Jeg så at han gikk der. Inn. Jeg så at det var noe der. Det hadde jeg rett i. Du må... Skyt du da. En dot. Bare gå til midten. Ikke gidde å heal. Heal. Så hukker du. Liksom. Ja, han fikk ikke heal. Nå må du være litt forsiktig, for Widow kan one-shotte deg nå, tenker jeg. Du har ult. Nei, hun er på pointet. Du, ult. Åh, det er ikke deg. Jeg har så lyst til å ta jumpshot med Widow. Prøv Genji, han har en prikk. McCree og Genji har prikk. Også, jeg har et. Jeg har victory på, så man tar av seg hatten og holder den sånn. Og så tenkte jeg å ta lilla prikk, for det er litt lettere å se prikken. Nå blir du stønnen. Du burde ikke gå så nærme. Du burde aldri gå så nærme. Dalen?
Han har jeg møtt før, tror jeg. Oh, damn. Jeg gjør sånn, da. Nå burde du hile. Nå burde du hile. Nå burde du hile. Hva sa du hvis du gjør? Long need healing. Ja. 30 seconds remaining. Gud, det var dødsdårlig, da. Ja, men hadde du tatt Genjin også, så hadde du eid ballet. Kan ikke jeg bare vise deg mine McCree skills vanlig? Nei. Prøv Genjin, da. Han tror jeg har justert på. Nei, jeg visste på. Å, jeg har justert på Reaper. Jeg lurer på om jeg bare skal prikte han der, ja. Burde jeg ha det sånn der? Eller burde jeg ha prikk? Å, litt feil, da. Samme vei du killer den. Jo, dere taper nå. Nei, det gjør dere ikke. Enemy eliminated. Det er ikke uvant med... I might need this later. Den andre. Det er ball! Boop! Fleks! Jeg var rett før jeg begynte å lure på om vi var dum. Eller jeg begynte ikke å lure. De der hadde dødslitt i liv nå. Må de ha hatt. Winston. Han har kult skill på, da. Jeg går med han. Og så tok jeg den der litt mindre på han. Ser du det? Sikte. Jeg vet ikke om det var så lurt, men... Ja. De er der. Oppi der. Eller der. Funker det også? Nå kommer du til å resse. Hvis du... Og daven. Altså, Symmetra han... Redd. Hopp opp der. Det er tapp å bombe på den, da. Å, hun er der. Vi prøver å drepe deg. Hopp vekk! Nei, det har du ikke. Nei, kan ikke. Der kommer vi igjen, ja. Vi sitter i turrets inni der. Å, dersken. Rumpetisrumpe. Hva skjedde der? Har jeg det på Hanzo? Hvis det hadde vært på Hanzo, hadde det egentlig vært ganske nice. Det sikte jeg har på... På hvem var det du spilte nå? Winston, ja, hvis jeg har det siktet jeg har på Winston. På det der. Jeg burde kanskje ikke ha det der. Defeat, ja. Ja, defeat er alltid gøy. Andreas Sagmyr. Hallo! Fanken. Elias stakk. Andreas. Ja, ja. Sånn skjer...
Hæ? Jeg gikk ikke lov å kakke. Det er fordi det er det nyeste. Har jeg en dislike? Nei. Hvem er det dislike? Abonnerer. Se på de andre videoene mine nå. Hæ? Se på de andre lag. Det er bare 30 minutter. Dragonfly. Andre, altså, hvem andre er det hos deg? Det er Elias. Elias i klassen. Ser Andreas på? Ja, Andreas i klassen ser på. Ja, ser. Nei, nå ser han ikke på. Han ser på, jo. Jeg tror han ser på. Jeg vet ikke. Skal jeg bupe noen? Eller skal jeg bare an og slipe? Skal jeg bare widow og jumpshotte? Dragonfly 4! Ok da, vi kan være i gruppe. Greit. Hallo? Har du på musikk? Skru av musikken. Jeg vet ikke. Jeg holder på med livestream. Enemy eliminated. Teammate eliminated. Enemy eliminated. Jeg så en annen widow. Så du at jeg så? Hvis han der ikke klarer det, så blir jeg overrasket. Åh, jeg visste. Nei, alle er bedre enn meg igjen! Kan du nok buping? Andreas Agmyr, det står at null ser på. Jeg vet, det står at null ser på. Hørtes ut som Elias, ja. Okay. Elias ser på, men ja. Enemy turret ahead. Enemy turret destroyed. Nei! Enemy eliminated. Se nå, jeg ser på noe. Nei. Du synes jeg var god med Hanso? Eller så du ikke på? Nei! Ok, hvem skal jeg spille? Zombra? Ana? Rodog? Reinhardt? Hvem? Si en person da! Jeg er god med Reinhardt jeg da. Enemy contact. Så nå skal jeg boost inn. Nei. Ja. Det er den der, ja. Du står den. Hvem da? Hvem? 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 Elias Brensrud, hei. Hei.
Skal du se meg med junk? Andreas? Bare skriv i kommentaren, hvis du ser på da. Abonner på kanalen. Den står stille. Det er bra da. Den står stille, men ja. Skriv det. Skriver i kommentaren. Gjør det. Nei, det gjør ikke det. Hva skrev de i kommentaren før? Hvordan er man skriver i kommentaren? Det er bra. Men hvorfor står det at dere ikke... Har han? Ja. Likte du videoen, Andreas? Nei. Men liker du den til nå? Er det gøy å se på meg spille? Er jeg god? Nei. Du er nok bedre enn meg. Ja! Er det gøy å se på deg spille? Ja, men jeg sa, er det gøy å se på meg spille? Ja. Nei, jeg tullet, jeg er ikke god. Og så sa jeg, du er nok bedre enn meg. Ja, men det har ikke han sett nesten. For jeg så det akkurat. Så jeg ser på meg spille. Han sa ja til meg. Se. Nå kom det. Så han hører det nå. Ja. Andreas, skriv noe morsomt i chatten. Nei, det står det en ser på. To ser på! Og du ser. Ja, og det er to som ser på. Nå ser du på. Det er fortsatt bare to som ser på. En ser på. Nei, to ser på. Ja, men det står to ser på! Ja, da, se da. Det her er YouTube, det der er jo bare. Se da, en ser på. Ja, men der er det bildet av to. To ser på. Sharp shot. Hva sier en sharp shot? Sharp shot, hva sier den? Å, syke! Sharp shot. Kom opp i level. Kom jeg opp i level? Jeg kommer ikke opp i level. Nå er det meg da. Ja, jeg har bare spilt en match. Til. Som var det i 2 sekunder. Veldig, jeg skal sende bare deg en sånn piss-match igjen. Må vise deg minne. Jeg begynner å lure litt da. Jeg skal bare få et kill. Nei.
Let's try to get past this. Nei! Vent da. Vent. Hvor er han sist? Saklig. Du feilet da! Du kan få lov til å drepe han. Ja, du kan spille match for meg etterpå. Synes jeg du burde. Eller har du lyst til å spille to hele matcher og at jeg spiller den? Jeg vil sitte og spille Genji. Nå har jeg prikk på han også. Hva er det med det? Er det rart å ha prikk? Å ha prikk? Du må gå inn der og begynne å deflekte når du går inn. Zara tok turreten. Hvorfor rygger du vekk? Mm, 40 liv. Nå går du inn i det stedet. Gå inn, og så deflekter du. Og så går du inn, og så... Nei, og så stikker du. Stikk! Mm, det tar tid før dere får melding. Ja, jeg vet. Lol. ja, jeg vet. Det tar litt tid. Det er litt kjipt. Nå er det Elias som spiller, forresten. Dersken hadde du ult han. Hvis du hadde gjort det mot han, så hadde du... Da hadde han blitt bupa sykt langt vekk. Nei, Rodo kan heale, husk det. Han bare kan bupe Rodo litt og litt ut. Jeg ser det. Han bupet han ut, og da skulle han over pointet. Han har ult nå, han. Han var dødsko med Lucio. Må stikke, komme snart. Ok, fett. Nice. Ja, ja. Vi ses. Hei då. Tesla, the cavalry there. Match point. Det har noe idå. Vi har summer games team. Res. Bra. Åh, der skulle du hatt res. Hun datt seg utenfor mappet. Nei, jeg skal åpne lootboks først. Fem liv? Det var derfor det var så lett for Lucio å drepe han.
Å, hadde du bare gått der og bare dashet han? Mm. Jeg er level 100 og fige! Er det 117? Mm. Jeg har tatt igjen deg noe sjukt! Ja, det er sant, Elias. Det er veldig sant. Som vanlig. Tre grå og en blå. Faen! Nei! Du bruker allerede. Fuck deg. Åh. Åh. Jeg skal spille til jeg dør en gang. Åh. Kan du ikke gjøre det på neste da? Nei. Jo, for da skal jeg ta elimination. Du sier neste. Nei. Ja, men jeg mener neste, for nå er det sånn ordentlig. Jeg må komme på treplass nå. Nei, jeg kommer på fjerde og tredje plass. Ja, kommer på fjerde og tredje. Jeg kom på tredje første, så kom jeg på andre, og så kom jeg på første. Du har aldri kommet på første. Har jeg vel? Nei, på grunn av da hadde du fått en loot på. Jo, men jeg har jo fått det! Jeg har jo fått det! Elias, du er så dum! Du er så dum! Du er helt blåst! Ja, du er dum! Nei, jeg er vel ikke. Jeg er på andre. Første. Fanken, kan du være så snill og ikke spille nå? Nå er jeg i sånn modus som jeg faktisk spiller bra. Trykk. Ja, nå dør du igjen. Jo, det gjør du. Du må ikke slå, da! Jeg er on fire. Ikke bruk ult! Jeg skulle... Får du fuck et kill? Jo. Med mindre jeg detter ut av mappet, som har veldig liten sannsynlighet. Det er litt press å snakke sånn der. For det må ha riktig. Suiting up! Jeg har ni!
Ganske høyt. Høyere enn meg. Alle. Har du? Mhm. Klar det här, vet du, Erik? Nej. Det var inte. Han har byttet til Widowmaker nå. Nei. Nå for noen kan jeg drepe han hele tiden. Jeg vet ikke, jeg ser han. Fakke peiling. Skru det opp. Mange nok, og det første man til 20. Skal vi 5 minutter igjen, jeg tror jeg. Det har ikke en dritt å si, jeg vinner. Bra ult, ja. De kan ikke kille mer enn alle på lanken i lanken. Ja, du vant. Nå fikk du lootbox, vet du. Jeg har fått det før! Går det an å sjekke det? Går det an å sjekke det? Ja, for nå kommer det å bli borte. Ja, men, jeg har fått det før. Jo, Elias. Jeg kan vende balla mi på at jeg har fått det før. Nei, jeg har fått Elias. Jeg har kommet på førsteplass på sånn der før. Jo! Hvorfor fikk jeg 2 lootboxes? Fordi jeg har klart den. Jo, det går an. Jeg tror jeg vet hvordan. Nei, kanskje ikke. Jo, Curl Profile. Går det ikke an å ta sånn der... Team Deathmatch, er det ikke det? Jo, men det er hvor mye du har spilt. Jeg har 20 eliminations. Ja. Det betyr at jeg har kommet på førsteplass. Ja, det gjorde du nå. Jo, men å, fanken! Det står jo der! At jeg har spilt han i 5... Kunne det ikke stått hvor mange ganger, da? Jeg tar. Bare gå for langt. Time played. Games won. 6 games won. 3 game, 2, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Men det tels som 3 plass og sånn da. Ja. Så jeg tror du bare har gjort det. Får gå og se nå da. Ta B. Eller runding da. Og så play. Nå er det ikke der. Se nå. Ja, men hvis jeg tar Arcade og venter i 5 dager til, så kommer det opp sånn ny lootbox-greie på den der igjen. Tilbake igjen. Fett. Nei, jeg var ikke sånn på Xbox. Nei, men det er det på PlayStation. Det samme igjen. Så nå får jeg det samme igjen. Samme, nesten. Currency. Ja, jeg har 700 år. 10 currency. Jeg skal spare til Legendary Skin. Men jeg vet ikke hvem. Jeg lurer på om jeg har lyst til å... Hvem er det jeg burde få Legendary Skin? Burde jeg kjøpe etter Genji? Det der eller noe? Sparrow, Young Genji. Ja,
da. Xbox er best. Drit jeg i, Andreas. Enig, Andreas. Xbox er best. Andreas, jeg hater deg. Nei, jeg kødda. Jeg tulla. Ok, nei, han her skal jeg kjøpe. Jeg skal kjøpe det der. Akim. Eller Lone Wolf. Akim. Cyber Ninja. Den er kul. Xbox er ikke best. Ferdig med saken. Xbox er ikke best. Widow 20 head. Hva søren? Nå er det meg forresten. Jeg vet. Ana Paintball. Ana Paintball! Det er Ana Paintball! Det er sånn at du one-shotter folk. Bare at man løper 400 km i timen. Ja. Man løper sånn, sånn. Så det er liksom bare kast granat. Men det tar 103 sekunder før du får granaten igjen da. Jo. Det er sant. Så du burde ikke kaste granaten med en gang. Du burde liksom kaste den hvis det er en person. Jeg gjør noe. Jeg skal ikke spekte det. Jeg gjør noe. Du kan invite dem. Invitert. Ja! Nei! Du gjorde sånn at de ble med. Ja. Du bare gjorde sånn at de skal bli med. Nei, nå stikker de. Nei. Åh, nå kom de. Vi mangler bare den. Der da. Nei. Åh. Start matchen da. Vi vil spille Anna Paintball. Nei. Det er jo en som ser på Johan. Kan du spille? Animalmann, ja. Start den dumme matchen da. Vent litt. Mercy Lucio vs. Rhino. Hansofly. Hansofly, det er sånn at du kan hoppe dritet med Hanso. Kan jeg prøve en gang? Ett kill, ett kill. Nei, da kommer du bare til å klage nå. Nei, neste runde. Nei, jeg lover. Ta Widow. Ta Widow, ja. One shot. One shot. Det er ikke sant. Du har 20 HP. Ja, Widow er ikke sånn jeg kan hoppe høyt. Oi, det var sånn annen! Fanken! Tenk at han var dødsel, så vi da var faen på åpne. Og de er dødsel, altså. Det var jo ikke sjans. Jo, det var sånn. My ultimate is ready. Yuga Wagateki wo kurau! Jeg har sjans, hvis de er i lufta. Som jeg tipper noen av de kommer til å gjøre noe snart. Ja, med den! Det er den. Jeg vet ikke. Nei? Jo, du har fått en skill. Da er det meg da. Hei, jeg vil ikke! Helt seg vel. Ok, nå er det meg. Vent da, jeg skal bare få en sånn skikkelig jumpshot. Ok, om å klare jumpshot først. Nei, du har
Okay, då. Då kommer jag aldrig mot. Jag vet. Simon Hode fick det till igår eller nå. Nej. Jo. Och igår, det var för han drog till Spanien. Vet du. Wow. Jag vet inte om han hoppar sådan. Det är bara hoppa. Om du är rädd så är det bara rymma som här. Du måste ha sån flerspillgrej. Kan du ta evig flerspill? Nej, vart skudd kan du ta flerspill? Ta om du snakker med den da. Jag ska prøve å komme inn. Ja, jeg inne. Åja, man har bare 4 hånd. Han har vært kill! Nei! Er det vei? Da! Det blir smått. Nei, ja. Nei. Jeg mener, jeg mener ikke Anna var kill. Jeg mener sånn der, Anna var, One shot. One kill. Anna er død. Widowmaker here. Your team has slain the Dragon. Seconds remaining. There you are. No, no. Nei! Anna pent på deg dritt, tet! Elias! Nei, din bæsj! Se da! Oi, se nå! Jeg har skvatt! Du ser at jeg kanskje rister på kontrollen! Bare hør! Og vi vann. Play of the game. Så nå, hvorfor jeg skudde rett foran meg? Jeg bare, oi, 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 oi. Enzo. Det er meg? Ja, Sømmes. Oi, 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 oi. Oi, jeg skal finne noe kult å spille. Nei, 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 nei! Nei, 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 nei! Jeg skal finne! Ja, ja. Jeg skal finne! Hva skjer nå? Min PlayStation, jeg skal finne! Ikke feil! Er det Ninni? Se på den da. Hello, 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 hello! Hva fanken, Elias? Anna Pintpol! Anna Pimpo! Au! Anna Pimpo! Gjør nå. Ja, men... Nå. Du, Anna Pimpo er dritt. Ja. Anna Pimpo, yes! Jeg får spille Anna Pimpo. Nei, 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 nei! Jo! Jo! Du er så slem.
Nei, jeg er ikke sleip, jeg er dritsnill. Never stop fighting for what you Har jeg sånn her på Anna? Fight. Jeg må ha prikk på Anna! Get in there. I'll keep you patched up. Jeg kan jo ikke ha sånn på Anna! Men skal jeg ha det? Ja. Ja, vel. Nei, hvis jeg kunne kaste granat, så hadde jeg bare... Er du klar? Jeg kan ikke ha Anna fattig granat. Jeg går noen sleep. Oh, det går an å drepe folk av å slipe de. Ja, åja. Du burde skyte med en gang. Ja, men jeg skulle prøve å slipe. Skje med meg, ja? De bader. Men hvorfor skje med meg? Åja, du døde den runden. Hvorfor dreper ikke den bare den? Enemy eliminated. Drep den. Hello there. Drep hun da! Så vinner vi kanskje. Skyt da. Nå skyter jeg. Nei. Nei. Han skyter alle andre, men... Åh! Åh! Han skyter ikke. Drep hun da! Bare skyter! Drep hun! Nei, nå gjør hun det. Ja, hun går til å skyte han. 30 seconds remaining. Åh! Skyt! Det... Nei! Hun har andre skjøtt! Nei! Hun var dødsko da! Øy, hadde hun drept da, så hadde... Så hadde vi vinnig! Ja! Bare ta en slitart. Åja, den går ikke ned igjen. Hun var dødsko, hun gjorde alle! Ja, øy, det er frekt! Hva er det? Oi, det er folk. Der, der. Sleep, sleep, sleep! Outland. Hun sitter der og henger! Hun henger! Nei, hun hang. Hun datt. Hun hang. Nei! Du hørte sånn her... Øy, det er Anna for død! Er du helt sau? Helt sau! Hva skjønner du? Du har hjemmeratt deg, eller hva driver han med? Outland. Var det hun som var så god? Jeg tror det var hun der. Hva fanker? Det er meg, da. Det er nok hun. Eller var det hun? Nei, hun er fanker. Hun er andre. Ja, men hun hadde sånn der kamuflasjeskin. Hun der som var så god. Jo, hun hadde det! Det hadde jeg. For hun badet med et annet kopp. Hvordan ser du det? Så du beveger seg på et kopp. Kan du si ja? Ja. Ja, det er fordi de har fått heve eller noe. Kan man? Det vil jeg stille på. Jeg vil ha så dårlig. Du kan stille deg mye høyere. Så hvis man er widow min, så skal du gjøre noe sånn der. Bare f***. Da er det mye lettere for meg å gjøre jumpshot da. Det er ikke så, det er ikke så litt. Min håper du synes det er vanskeligere. For da blir det så kan det bli helt. Når Simen spilte hos meg, så tok han med sensitiviteten min. Han syntes det var så uvant. Det var her de badet. Skal jeg stå og se om de bader igjen? Ja! Jeg er god da. Ikke for å skryte, men... Jeg syns det. Fanken. Til planen. Rett ved meg. Nå, nå kommer han ut her. Var det så? Så nå ser han på meg. Går han ut her igjen. Han var mest trygg. Kan han jeg få flere til game?
Kanskje det er dobbelt. Ja. Det er nok uten bade. Hun sa til badekar at hun tok en dobbelt. Bum, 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 bum. Hun var god. Hun var dødsgod. Hun var drittgod. Hun bæsja på alle dere. Ja, altså. Skal jeg love oss bare... bare nei, jeg hater deg. Så bare... Døda. Dødsdårlig. Klokka er to. Så nå, vi går der oppe. Du har sett det her? Nei. Det har du ikke, for å si det sånn. Skal jeg drepe? Du kan ikke bare si det her for å gjøre det. Ikke? Enemy eliminated. Teammate eliminated. Nei, du kan ikke det. Nei, det kan jeg virkelig ikke. Hva skjer med hodet? Never stop fighting for what you believe in. One. Fight. Take your medicine. ازيك نانو بوز ديسشارج هلو اوه فين كومنتارر انا بينبول ده دريت تيته جوي Søren Andreas. Må tilbake igjen. Xbox er best. Andreas, Xbox er ikke best. Og der var det dødskjedelig. Hvem skriver det nå? Har ikke peiling, sier det Andreas. Han skriver ikke noe. Nei, han skriver ikke noe. Han må ikke skrive. Det er ikke noe gært. Nei. 1v1 bro. Pro. 1v1 pro. Er de... Mystery Hero Duel. Åh, jeg har så lyst til å spille på det. Går det an å... at... jeg... Du spekter. Jeg vet. Gjør ikke meg en eneste rumpe. Men jeg vil spekter til en fast figur, da. Du står ikke. 0 to 1. Men hvilke level er de? Jeg lurer på hvilke level det er i. Okay, nå må vi finne noe kult Elias på gamebrowser. Boss mode. Hva er det? Boys vs. girls. McCreefly? Har du sett? Har du prøvd det? Har du ikke? Har du ikke? Der du er McCree, så hopper du dødssøyt. Nei, ikke sett på livestreamen som jeg er på nå, da. Ikke sett på den der. Se, det er sånn. Alle kan være McCree, ikke sant? Og så blir den dødssykt, bare. Så kan du bare... Fanken, ass. De skjøter jo hele tiden, jo. Ja, sånn. Sånn.
Jag hatar att höra det. Men visst det har fått på närkant så är det väl. Så nu ska vi få ett kill. Nej, det åtta är den där. It's hard. It's hard. Oh, bro. Är du klar? Jag ska försöka komma på den skit. Är du klar? Jag är klar. Jag vet inte hoppa upp och så tar du det där. Det är dödsligt för dig att ta mig nu. Men det är dödsligt för mig att ta dig. Jag vet inte om jag fick hitta på. Jag vet inte, hopp upp så har du det där. Mission of Burl. Mission of Burl. This life's never uneventful. It's time. My house is full. Good shot. Jag måste komma lite närmare dig. Är du klar? It's time. Planken, och du måste gå planken. It's time. Men sen har säkert de mig. Kommer jag bara ut och bara... Snart de ser ikke meg ut, det er for dumme. De har ikke peiling på hvor jeg er. Bli opp, så kan jeg bare drepe deg. Hoppa da. Men han skjønner ikke hvor jeg er. Fanken! Det går ikke an å rulle der, da. Nei. Så nå. Dødskul hoppegreier her. Jeg lover deg med drittkul. Nå må jeg stå opp her. It's time. It's time. Best head for the hills. I'm on fire. Nei, kom opp. Kom opp der. Jeg kommer ikke opp. Hva er det, vet jeg? Snå. Der er det litt flatt snø hvor du blir flatt. It's time. Jeg har 14 liv. Jeg kan bare stå her, ja. Bare. Nei! Hopp opp! Der, ja. Kjør der! Ja! Og er han der? Hei, hei, er det ikke min tur nå? Du er død. Jeg har ikke dabba, nei! Jo. Men da er det nærmest opp over du. Mener du nå? Oh, nei! Er du klar? Nei. Men er du klar? Vi kan ta ut den, og så bytte. Er du klar? Gjør det med en gang nå, da. Nå. Ja, men jeg må bare... Det där var Shrek the ball hit. Punch, punch. It's time. Oh. It's time. Got on me. It's time. Han har tre liv.
Nei! I've got unfinished business. Jeg får hoppa inn. Du skal dø. Kan det ikke stå et kill Runitz Gaming? Nei, jeg skal gi deg ult. It's han. Du burde høre på det her, ass. It's han. Nei, jeg mente at du skulle ta headsetet. This is a reckoning. Oh! Now we're in. Holy shit! Så du det, Elias? Så du det der? Ja. Det er det sjukeste jeg noen gang har sett, da. Dennis Harsha. Now arriving at Eves. What, sir? Det er ikke noe galt. Anna Pimple, vet 209, hva, sir? Åja, du er level 209. Skal vi snart ta den? Vær så god. Ok, han som ikke spiller fra nå, så er det sånn, han som ikke spiller, skal ha på headsetet. Nei, se på highlight-intros på han fyren. Reaper. Bæsj i buksa! Det er du som ser på. Det er derfor du står én hele tida! Å, det ser ut som vi vinner. Du får ikke spilt noe. Å, du får ikke spilt noen ting, Elias. Å, lol. Lullas, da er ikke liv! Hvorfor det? Vi får jo masse XP! Du får 1000 XP av noe! Jo, fordi hvis du... 1000, du får 100 av noe. Nei! Du, din bæsj! Nå skal du få lov til å få headsetet! Nei! Jo! Hello guys, vi må bare ned og spise kake, så jeg stopper livestreamen. Hei då!